Jeg er en mann på 34 år som er lykkelig gift med min nydelige kone og to barn. I det siste har min kone kjøpt mange nye klær, og hun har også begynt å gå mye ut alene. Når jeg spør hvem hun er sammen med, så svarer hun alltid ingen du kjenner. Her en kveld fikk hun en SMS, og da jeg skulle se hvem det var fra, så sa hun at jeg aldri skulle røre hennes mobil. Hver onsdag når hun kommer hjem, blir hun alltid satt av litt nede i veien. Så forrige uke bestemte jeg meg for å finne ut av hvem det var som kjørte henne hjem. Så jeg krøp gjennom hekken over til naboen og gjemte meg i hagen hans. Da oppdaget jeg at naboen hadde kjøpt seg en splitter ny Golf. Så mitt spørsmål er, er det sant at den leveres med DSG dobbeltklutsj som gir sømløse girskift?